De fleste mennesker synes jo eksamen er ubehagelig. Det er noe man gruer seg til. Ja. Men så er det jo kanskje noen som blir enda mer stresset enn andre. Har du noen råd til de som føler på angsten? Jeg har litt, ja. Hvis det har vært en, for eksempel hvis det er en ulykke som har skjedd. Hvis for eksempel det har skjedd en påkjørsel. Så er man veldig opptatt av at den som sitter i bilen ikke skal, at man får være igjen til alt er ryddet opp. For det er ofte det siste bildet som setter seg. Og det jeg brukt litt som eksamensfilosofi er at rett før eksamen så er det dårlig gjort og en dårlig idé å prøve å tenke på alt det man ikke kan og stresse enda. Men bruk den siste tiden i eksamen og gjør deg trygg på hva du faktisk kan. Det er et tips. Et annet tips handler jo om at når du kommer til eksamen, så er det det folk gjør. De tenker at, åh, hjelp, dette kan jeg virkelig ingenting om, dette kan jeg ingenting om, og så føler man at man sitter med et hjerneteppe der. Men hvis man begynner og tenker at nå skal jeg begynne med å stille spørsmål til oppgaveteksten, ok, hva er det de spør om her? Hva er demokrati? Hva kjennetegner demokrati? Hva er det som er... Hva slags eksempler har man på demokrati? Hva er det omvendt av demokrati? Hvilken land er det som har demokrati? Hvilken kjennetegn har et demokratisk land? Hva gjør domstolen et demokrati? Så vet man hva man skal gjøre, og man finner ut om hva man kan om faget før man begynner å skrive. La oss si at du er elev, og så begynner eksamen å nærme seg. Du har vært gjennom på en måte, ja, et skoleår med undervisning. Og så føler du på en måte, hvordan skal jeg klare å være innom alt dette jeg har vært borti? Hvis du skal opp til muntlig eksamen, for eksempel, så blir du gjerne trukket ut i et emne. Og jeg tror at det å lære litt av hvordan journalister jobber, det er en god måte. Å prøve å finne ut og stille seg spørsmål, og finne ut hva er du faktisk lurer på, før man begynner å lese på. Så still spørsmål. Still spørsmål, ja. Det er egentlig nesten alt det jeg holder på med er å begynne å stille spørsmål. For gjennom å stille spørsmål, så blir du ofte klar over hva du kan, og du får ofte noe å skrive, mer å skrive om. Ja. Det er jo sånn, jeg er jo lærer, og i klassen min så er det mange ulike elever, og de har kanskje ulike måter å lære på. Hva er viktig i forhold til det å lære kunnskap? Jeg tror det er det å ikke være for en sidig måte man lærer på. At man varierer ofte for lite, man tenker at nå, og du kan si at et generelt problem er at folk bruker alt for mye tid til å lese, og alt for liten tid til å skrive. Og det har noe med det man kaller læringspyramiden å gjøre, at man sier at man lærer 12% av det man leser, 20% av det man hører, og 80% av det man gjør. Så gjennom å skrive er det noe av det nærmeste man kommer det å gjøre i forhold til det å lære. Så det er et tips. Og det andre er å variere, for klart at hvis du bare leser eller bare skriver, så blir hjernen trøtt, og man blir sliten, og man lærer ikke så mye. Og der tror jeg man kan tenke litt, hvordan er det egentlig toppidrettsutøvere jobber? De driver ofte og varierer, det er ikke de som går på ski, de driver med vekting, de driver med løping, og ikke minst at de driver og hviler litt underveis. Så det å ha en variert arbeidsdag er veldig viktig for læring. Ja. Ofte er det jo sånn at vi utsetter litt det som er ubehagelig. Har du noen råd til hvordan man kan kanskje endre litt på den type holdninger, for eksempel? Ja, det skulle jeg gjerne bestelle. Jeg har nok det i forhold til det med å utsette. For det handler jo noe med å lave, i hvert fall når man sitter og skal lese, at man skal gjøre en plan. Ikke sant? Det å sette seg mål er viktig. Og folk har en evne til å ofte se om at i løpet av dagen skal lese det emnet, eller skal lese så og så mange sider, eller skal lese så og så mange tider. Det er ikke interessant. Det som er interessant er mer å sette seg mål, at i løpet av dagen i dag, så skal jeg kunne noe om avtaleretten, jeg skal kunne noe om Napoleonskrigen, jeg skal kunne noe om det, eller om celler. Så det er det ene, er å på en måte prøve å bestemme seg litt på forhånd hva man skal kunne, når lesedagen er omme. Det er ett tips. Og det andre går på tid. For du har noe som heter Parkinsons lov, som sier at man bruker alltid den tiden man har til rådighet. For eksempel hvis du har 14 dager på å skrive en sil, så bruker du 14 dager på å skrive en sil. Hvis du har 4 timer på å skrive en sil, så bruker du 4 timer. Så det jeg pleier ofte å gjøre, er å si at i løpet av dagen i dag skal jeg lære det.
Og så sier du at ok, da skal jeg bruke 20 minutter på å begynne å filosofere og stille spørsmål til oppgaven, 40 minutter på å lese det, og 50 minutter på å skrive det ut. For da får du en variasjon og kanskje avslutter med en kolokke på slutten av dagen. Så tenke, lese, skrive er på en måte en god sirkel å være inne i. Ja, det er i hvert fall den jeg har jobbet mye med.